Det er jo da meg, Karoline og Vigdis, som skal ta dere igjennom nå nesten resten av dagen. Og dere har jo sett programmet. Vi tenkte at vi skulle snakke litt om medvirkning. Altså litt hva vi mener er viktig. Altså egentlig prøvde å tenke på hva er det aller viktigste å huske på for å få til god medvirkning. Så vi skal prøve å si litt om det. Og så har vi funnet fram til noen eksempler som vi synes er inspirerende, som vi vil dele. Og så skal vi ha litt gruppearbeid, og det skal vi bruke litt tid på, fordi det tenker vi kan være en veldig god hjelp til å komme i gang med medvirkningen så fort som mulig egentlig, etter denne samlingen. Og så er det jo sånn at vanligvis hadde vi hatt en workshop nå, hvor vi hadde vært i samme rom, og man kunne liksom hatt en oppvarmingsøvelse, og man kunne rette opp hånda og sånne ting. Det tenkte jeg ikke at jeg skulle prøve meg på, en sånn oppvarmingsøvelse. Jeg er liksom redd for at ingen hadde vært med på det. Men jeg vil veldig gjerne, hvis jeg stiller litt sånne spørsmål ut i rommet, så hiver dere på chatten, og kom med tanker litt sånn lavterskel, så får vi liksom følelsen av at dere er der ute. Det er fint. Så der er det din jobb, Vigdis, å fange opp de nå, så skal jeg fange opp de etterpå når du snakker. Ja, så jeg tenkte å begynne rett og slett med at det jeg skal snakke om er medvirkning som gir merverdi. Fordi jeg tror at vi ikke alltid tenker det. Jeg tror at for mange så er medvirkning blitt en vane. Når jeg begynte å jobbe med medvirkning for mange år siden, altså kanskje 10 år siden, 12 år siden, så var det liksom banebrytende, synes jeg da, at liksom det er så viktig, vi må tenke på medvirkning. Nå er det nok mer liksom, oi, vi opplever medvirkningstrøtthet, alle skal ha medvirkning i alt vi gjør. Og da tror jeg det er veldig viktig at vi må huske på at det skal gi merverdi. Det skal gi merverdi for alle som er involvert, ikke bare de som blir involvert som fra innbyggernes side, men også oss som driver prosessen fram, og også for liksom selve prosjektet som vi driver på med. Så det tenkte jeg at jeg skulle snakke litt mer om. Og når man snakker om dette med merverdi, så er det liksom viktig da, å ta utgangspunkt i de som er involvert. Da. What's in it for me? Og som jeg nevnte, så er det jo liksom særlig tre perspektiv jeg tenker vi må ha med oss da. Det er, som jeg sa, oss, kommune, utvikler eller rådgivere som driver fram prosessene. Det skal være en merverdi i å drive medvirkning for oss. Vi skal få noe ut av det. Det skal være et resultat som er mer enn prosessen. Det skal være en merverdi for selve prosjektet, for stedet man planlegger med å drive på med medvirkning. Vi putter masse timer og energi i dette. Det skal komme noe ut av det. Og det skal være en merverdi for de som blir involvert, innbyggerne, næringslivet, barn og unge. De skal oppleve at de får noe ut av det. For å gå litt nærmere inn på det da, kommunen og rådgivers perspektiv, eller utbygger, så tenker jeg merverdien de skal sitte igjen med, det er, eller oss da, som vi må sitte igjen med. Det er for eksempel det med at vi skal sitte igjen med en bedre forståelse av hva er de lokale behovene. Det er en merverdi. Hvis vi forstår det, så skaper vi bedre løsninger. Vi skal også sitte igjen kanskje med at vi har forankret fremtidige endringer. Hvis vi klarer det i en medvirkningsprosess, så klarer vi å få til smidigere prosesser, mindre konflikter, og kanskje også mer effektive prosesser. Det er en helt klar merverdi som vi kan sitte igjen med. Med som rådgivere og kommunene. Det er mindre merverdi kanskje for innbyggerne, ikke sant? Og så er det også en merverdi i at vi klarer å engasjere gjennom en medvirkningsprosess. Klarer vi det, så har vi kanskje større sannsynlighet for å få til samarbeid etterpå, som faktisk hjelper oss til å realisere prosjektet vårt,
ofte så vi avhengig av at vi drar i mange lass, ikke sant? Klarer vi å engasjere, så det større sannsynlighet for det. Klarer vi å engasjere, så det kanskje også større sannsynlighet for at det, man positivt innstilt til det man prøver å få til, at det blir brukt. Dette er ikke alltid noe man sitter igjen med en medvirkningsprosess fra vår side. Men det en merverdi som interessant å sitte igjen med etter en medvirkningsprosess. Og så har du fra innbyggernes perspektiv. Så kan jeg tenke på meg som bor i boligområdet og får lov til å være med på en medvirkningsprosess. Hva skal jeg sitte igjen med? Hva merverdien for meg? Og da det jo at jeg får lov til å være med faktisk påvirke omgivelsene mine. Det gir meg en følelse av at jeg hører til. Det gir meg en følelse av at jeg en del av noe større, og at jeg har en autonomi som en viktig merverdi for det enkelte menneske i et lokalsamfunn. Det fra mitt perspektiv. Det som også viktig jo at en merverdi for meg med en medvirkningsprosess, en motivasjon for meg til å være med på en medvirkningsprosess, jo at jeg kan få større eierskap til omgivelsene mine, føle liksom dette er litt mitt, dette har jeg vært med å påvirke, jeg passer bedre på det kanskje, hegne om det, kanskje jeg går og bruker det mer, fordi at jeg opplever at jeg har fått lov til å være med, ikke sant? Så det min merverdi og min motivasjon, og i tillegg så det jo det at jeg har jo noen behov, og de ønsker jo å få dekket. Og hvis jeg får være med på en prosess og får sette ord på de behovene jeg har, så føler jeg kanskje i større grad at jeg blir sett og hørt og ivaretatt. Så det en motivasjon. Det sånn etter at jeg har vært med i en medvirkningsprosess? Nei, ofte det ikke sånn. Men det noe som attraktivt for meg hvis det skjer. Og det siste jo prosjektets perspektiv, eller liksom bare stedets perspektiv. Hva skal stedet sitte igjen med da? Det har jo lyst til å bli best mulig, for flest mulig. Og det har lyst til å bli brukt til alle døgnets tider og alle årets tider. Og det en merverdi for prosjektet. Og en merverdi for prosjektet som jeg ikke skriver her, jo at du i en medvirkningsprosess, at du får noe som gir prosjektet noe der det er. Jeg skal komme litt tilbake til. Men i hvert fall så tenker jeg at dette tre ulike perspektiv som på liksom generelt basis er viktig å ha med seg. Ofte tenker man kanskje bare på det ene, men alle er viktige. Men når det er sagt, det må man ha med seg, det er viktig, men det er ikke alt. Fordi dette er vel liksom litt generelt, ikke sant? Men så har man også det som litt mer sånn spesifikt, som går på selve prosjektet du jobber med. Der det noen helt spesielle problemstillinger, og noen helt særlige mål du skal oppnå. Og da må man liksom tilpasse medvirkningen. Det nivået du jobber på, de målene som i prosjektet ditt. Og her går det veldig ofte galt, spør du meg. Og det var det jeg tenkte jeg skulle snakke litt om. Jeg ble inspirert av Espen som frimodig trakk frem det ene mislykkede prosjektet etter det andre, og tenkte at her det veldig mye læring, så jeg skal by på det samme. Jeg tenkte jeg skulle trekke frem et prosjekt som veldig sånn klassisk, hva som skjer i medvirkning. Og det ikke til forkleinelse til den kommunen eller det prosjektet. Jeg var rådgiver og styrte den prosessen. Og det liksom bare liksom klassisk, ikke sant? Og da tenkte jeg skal trekke fram Røyken kommune, som hadde en områderegulering for sentrum. Og i den områdereguleringen så man jo på et nivå hvor man skal definere hvor skal man bygge bolig, hvor skal man ha næring, hvordan skal man gjøre sentrum til et attraktivt, levende sentrum. Det ikke sant, målene var levende, samlende, bærekraftig pendlerby, nullvekstvisjon i personbiltrafikken. Fine mål. Og liksom ganske overordnet, og der vi jo veldig ofte. Vi som jobber med plan da, jo ofte liksom på det nivået. Det jo fantastisk deilig med dette prosjektet, at man får lov til å være så konkret, ikke sant? Men da man liksom her oppe, det handler liksom om hvor skal biler kjøre, hvor skal ikke biler kjøre. Det handler ikke om
blomsterpotter på bakgrunnen. Og det handler heller ikke om det der huskestative bak linjen. Og man skal ha medvirkning i prosjektet. Det jo fast bestemt, ikke sant? Og denne medvirkningen, den, etter diskusjon, hva skal man finne ut av det? Nei, altså, man må jo finne ut av hva folk er opptatt av, og alle må med. Alle skal føle seg inkludert. Vi skal ha med alle. Så vi har en workshop hvor vi skal få innspill på hva liksom folk opptatt av da? Vi skal ha med oss næringsliv, ungdom, grunneiere, eldre, barn, alle sammen. Og vi stiller spørsmål da til hvor liker du å være? Hva fungerer i sentrum i dag? Hvor liker du ikke å være? Hva fungerer ikke i sentrum i dag? Hva ønsker du deg i sentrum fremover? Det for så vidt noe helt ok svar, ikke sant? Nei, spørsmål. Men svarene du får er veldig generelle. Og svarene du får jo da liksom nei, og nå setter jeg det litt på spissen. Men du får vi liker å gå på Café Sara, vi liker å spise is, vi liker ikke bilene eller de stygge fasadene, og vi ønsker oss flere butikker, vi ønsker oss Hennes og Maurits, møteplasser, ja, vi ønsker oss faktisk også en lekeplass bak Kiwi. Ok. Og hva gir disse svarene til prosjektet? For du skal liksom sitte og definere bolig, næring, høyder, hvordan skal veien gå og sånn. Det gir dette merverdi. Gir dette merverdi til oss som leder prosessen? Nei. Gir dette merverdi til de som med, usikker, blir involvert? Gir det merverdi til prosjektet? Nei, jeg tror ikke det. Ikke sånn at dere skjønner poenget. Fordi poenget jo at dette må jo henge sammen. Ikke sant? Altså Man må bygge opp historien til prosjektet. Ja, man må bygge opp historien til prosjektet, vite hva er liksom den røde tråden, og så må man vite liksom hva det som står på spill i dette prosjektet. Hva trenger vi egentlig svar på? Hva kommer innbyggerne til å være opptatt av? Hva kommer til å skje fremover? Og så må du tilpasse de medvirkningsaktivitetene og spørsmålene du stiller til det. Da kan du kanskje begynne å skape mer av det for de forskjellige perspektivene. Og dette skjer dessverre ikke så ofte. Heller ikke, altså ikke hos meg heller. Det jo litt vanskelig. Men vi kan få det til hvis vi prøver å huske det litt mer. For jeg opplever jo veldig ofte liksom dette med at det kommer ikke noe nytt. Ikke sant? De sier det vi allerede vet. Og dermed så blir ikke heller løsningene påvirket av det som kommer frem i medvirkningen. Og ja, da skaper man altså ikke mer av det. Men hva skulle man gjort i stedet for da? Vi må tenke løsninger. Jeg tenker jo at i dette prosjektet her, det som kunne vært interessant når man tenker tilbake, jo det som var virkelig viktig, var jo at her skulle man prøve å få til en av de viktige tingene da, men her skulle man prøve å få til bolig i sentrum, bygge mer, kanskje litt høyere enn det man var vant til andre steder. Hva gjør det med sentrum? Hva gjør det med folks opplevelse av tilhørighet? Fra forskningen så vet vi at det å bygge nytt og høyere i sentrumsområder kan føre til at folk føler mindre tilhørighet til stedet sitt, føler seg litt fremgjort, at de blir litt bekymret for hva det betyr, ikke sant? Altså sånne type ting da. Kunne man liksom spurt mer inn til det? Og jeg tenker jo liksom dette med bolig generelt krever kanskje at man har en større undersøkelse om hva er faktisk boligbehovet i kommunen. Hvem er interessert i å flytte til kommunen? Kan man ha en markedsundersøkelse slengt opp på det? Altså det liksom, der andre typer virkemidler man kunne gjort her enn å ha en workshop. En workshop har kanskje ført til at noen føler at de med i prosessen og føler en slags eierskap. Men da det veldig viktig hvem man har i den workshopen, og at det det de trenger å føle eierskap i denne prosessen. Og det jo veldig ofte litt mer formelle aktører, for eksempel. Ja, så poenget kjenn ditt hvorfor før du konkretiserer hvordan. Det tror jeg veldig viktig. Hvorfor skal jeg gjøre medvirkning? Kan stå på spill i dette prosjektet, hva særlig viktig i dette prosjektet, så kan du begynne å finne ut av hvordan du skal gå frem. Vil du oppnå. Og nå
når det sagt, så hadde jeg også lyst til å bare slenge på en. Det jo ikke sånn at man alltid trenger å involvere alle heller. Dere mange av dere eksperter på et fag og jobber i kommunen, har veldig god oversikt og kan nok ta mange avgjørelser uten å ha medvirkning på en del ting. Og så det noen ting man bør ha medvirkning på. Men å stole litt på sin faglig integritet også viktig. Da hadde jeg lyst til å ta med denne, for den synes jeg var ganske morsomt, og den traff meg i hvert fall. Det fra Lunch som sier, ja, derfor ønsker jeg selvsagt å involvere dere alle i prosessene slik at, kadum, ring ut ambulanse, Kalle, kan du høre meg? Jeg redd han har en grense for hvor mye han, involvering han tåler. Skal vi høre, jeg må ikke lese den siste, skal vi ikke høre hva han selv mener om saken? Det går jo liksom dette på medvirkningstrøtthet, og ja, man trenger ikke spørre alle om alt, men man skal spørre noen om noe. Ja, så nå glemte jeg den at jeg skulle stille litt sånn spørsmål ut i, nå bare kjørte jeg på, men er det noe som kjenner seg igjen i det som jeg har fortalt nå? Virker det som kjent? Har dere vært i litt samme type prosesser selv? Eller er det bare jeg som har dette inntrykket? Det synes jeg har vært litt spennende å få litt kommentarer på i chatten. Ja, så prøver liksom å oppsummere, men jeg tror kanskje jeg har fått det fram, ikke sant? Hvorfor og hvordan er viktig for å lykkes med medvirkning. Og dette må skape en tydelig fortelling om prosjektet ditt, ta eierskap til prosjektet. Hva handler dette om? Så tenkte jeg bare å nevne litt sånn til slutt da, om prosessen. Dette jo grunnen til at vi har hektet oss på dette med designtenkning. Det jo nettopp fordi selve prosessen i seg selv jo ganske sånn standard, og jo en standard måte å jobbe på for de som jobber med kreative prosesser eller skal designe noe. Men det som liksom litt spesielt med designtenkningprosessen jo at det, i stedet for at du skal forsvare deg overfor en prosjektleder eller oppdragsgiver, så skal du hele veien rette blikket ditt på sluttbrukerne. Hvem det jeg planlegger dette for? Hvem er sluttbrukerne mine? Dette brukerfokuset da. Og det kan jo hjelpe til å ikke bare liksom ha medvirkning for å ha medvirkning, men bare ha liksom denne, hvem det vi lager dette for? Hva det som står på spill? Hva problemstillingene? Og at det gjennomsyrer fra A til Å. Og det det vi liksom opptatt av da. Bare minne om prosessen, at nå vi jo her, frem til konkurransen, så tenker vi at det viktig å ha fokus på dette med å forstå. Og da det jo liksom med dette å kanskje forstå brukergruppene. Hvem de? Hva de opptatt av? Hva behov har vi? Som står i fokus. Og noen verktøy som man kan bruke der, jo for eksempel dette her behovkartleggingsskjema. Og det litt sånn i tråd med det som Emma snakket om når hun trakk frem dette skjema, med hva man kan tenke på når man stiller spørsmål, ikke sant? Med å tenke både liksom individuelle behov, men man ser det i en samfunnskontekst, den regnbuen da, med forskjellige lag som påvirker som mennesker, og hvorfor vi gjør som vi gjør, det høres veldig komplisert ut, og det skal jo ikke være så himla komplisert. Men det liksom noe med å huske på at man skal spørre om noe mer enn bare hva liker du da. Og dette behovkartleggingsskjemaet prøver liksom å dele inn at du ser på, kan man dele inn folk i noen grupper? Barn, ungdom, unge voksne, familier, eldre, kanskje også voksne mangler her. Og så prøve liksom å tenke på når man stiller spørsmål, hva slags tema bør vi innom for at vi liksom kommer innom disse her behovene. Behovet for eksempel for å kunne delta, behovet for fellesskap, hva slags behov av ungdom for fellesskap, har de egentlig behov for å være ute og være aktive, eller har de egentlig bare behov for å være sammen med andre og game, ok, det det som behovet, hvordan omsetter vi det for å trigge de ut, liksom. Hva behov for fellesskap har familier? Kanskje det ser annerledes ut enn behovet til ungdom, mest sannsynligvis. Hva slags behov har man for å være kreativ? For å påvirke omgivelsene? Det ofte satt om hvis du skal være, det å få lov til liksom, å
for eksempel lage en parcellhage og få påvirket minst på den måten, eller kunne delta i aktiviteter for eksempel. Hva slags behov har du for rekreasjon? Ser det an? Trenger ungdom rekreasjon? Hvordan ser det ut i så fall? Og hvordan ser det ut når familier trenger det? Og så videre. Så det kan liksom hjelpe deg da, til å få stilt noen spørsmål som tikker noen bokser som kan være veldig sånn, interessante for deg å ha med videre. Som går litt sånn ut over hva liker du og hva liker du ikke da. Og så kan den også brukes til ulik involvering. Hvordan involverer man barn på best mulig måte? Hvordan involverer man ungdom? Hvilke kanaler bruker man da? Hvis man skal få tak i eldre, hvilke midler og verktøy skal man bruke for å få tak i dem? Det er jo ulikt for ulike aldersgrupper. Ja, helt klart. Så tenkte jeg bare å nevne dette med altså spørreundersøkelse kan jo være en god måte å forstå litt bedre, kartlegge hvem som i nærområdet og hva de opptatt av. Og det samme gjelder dette med fokusgruppeintervju, at du samler en gruppe og stiller dem noen spørsmål, går litt i dybden, kommer liksom litt bak da. Hvorfor er det sånn, eller hvorfor er det ikke sånn? Jeg tenkte jeg kunne vise et eksempel på en sånn spørreundersøkelse som fra det prosjektet som Magnus har vist på tirsdag fra Nordheimsund, som vi nettopp ferdig med. Det er jo en sånn digital plattform hvor vi forteller historien om dette prosjektet, sånn at de som bor i Nordheimsund kan forstå liksom, hva er bakgrunnen, hva er målet med dette prosjektet, og hvordan kan vi påvirke det. Så kan du liksom blande deg igjen og fortelle liksom, hvor er vi, og dette er liksom området. Jeg skal ikke gå så veldig inn på det, for det viste jo Magnus i går. Hvor de forskjellige har hatt en liten video for å presentere seg. Og vi viser frem til liksom, intervjuer med hatt og sånne ting. Men egentlig tenkte jeg å vise spørreundersøkelsen. Den er liksom helt nederst. Du må gjennom all infoen før du får kommet med. Reager på konseptene. Men det her er jo koronatilpasset også. Vi laget en digital plattform med spørreundersøkelse fordi vi ikke kunne ha en tradisjonell workshop. Ja, og dette er jo et program i Aspen vi har, som sikkert de fleste kommunene ikke har. Men det er jo ganske lett å lage sånne spørreundersøkelser med andre type verktøy som er gratis og tilgjengelige. Jeg tror Google har noe. Ja. Og ja, det kan vi jo, hvis det er interessant for dere å prøve dere på det, så kan vi hjelpe dem å finne sånne gratis varianter som kan brukes da. Går du for eksempel, her må du klikke da, kjønn, med prøvdes på hvilken kategori føler du deg hjemme i da, for ikke å være stigmatiserende, eldre for eksempel, for legge meg hjemme i. Også her var det brukt med bilder som de kunne reagere på de bildene da. Hva synes du om det? Liksom, ser det tiltrekkende ut, så kunne du ta pen hjerte. Det hørtes grist ut, da tar jeg to hjerte. Vannkanalen, ja, litt interessant. Ikke sant, så går du igjennom. Men her, så her kan man bruke bilder, men man kan også bare stille spørsmål med svaralternativ. Så da kan du jo nå ganske mange, men ulempen med en sånn undersøkelse er jo at du ikke kan gå så veldig dypt da. Du kan ikke få noen svar, men du kan jo ikke stille hvorfor. Men det kan gi et bilde som absolutt, og det kan være ganske effektivt da. Spørreundersøkelsen bygger jo også på dybdeintervju og det vi fant ut gjennom analyser, dybdeintervju og statistikk. Så laget vi tre konsepter som vi ønsket at de skulle reagere på. Så det ene bygger vi på det andre. Det var jo ja, absolutt. Så de bildene hjelper oss jo i å liksom se litt hva reagerer folk på positivt. Hva bør vi ta med oss videre når vi skal konkretisere konseptet.
Og da så vi jo for eksempel at det som de reagerte veldig positivt på I Nord-Gramsund var jo særlig de bildene som hadde litt sånn action. For da prøvde vi jo å sette sammen bilder som, som kunne få fram litt kontraster. Rolige bilder, actionfulle bilder, vann for rekreasjon, vann for aktivitet. Jeg skal gi dere litt drypp eller inspirasjon til forankring og engasjement. Hente noen eksempler både internt og eksternt. Så må du trykke da. Og så kommunikasjon, det jo viktig å kommunisere og formidle prosjektet sitt. Ta eierskap til prosjektet og engasjer og opplyse om at her skjer det noe. Så det sånn at kommunikasjon jo ikke medvirkning. Men det nødvendig for å få til en god medvirkning og få til et engasjement rundt prosjektet. Og da tilbake til nyskapende aktivitetsanlegg I Nord-Innsund. Der tok kommunen og laget en film av seg selv på tomta. Og tok virkelig eierskap til prosjektet sitt og ville formidle at her skjer det noe. Og vi ønsker at dere skal komme med deres innspill. Og kommentarer, tolkninger altså. Så vi kan jo se litt på den videoen. Det ganske lavterskel, men gir veldig mye verdi. Men her var det ikke lyd. De innså jo at lyden var litt dårlig, så de har tekstet det. Ja, det sant. Det var veldig mye vind I Nord-Innsund den dagen. Det jo litt av utfordringen av vind og vær. De ville ha et sted med ly og le. Så de har jo tatt med seg noen elementer, aktive elementer. For dette skal jo bli en aktivitetspark I fremtiden. Og så beskriver de jo beliggenheten, altså hvorfor de har valgt det og står inne for den. Og det synes jeg veldig positivt at de trekker det fram. Og de virkelig liksom eier denne fortellingen da. Så det ikke så mye av det heller, det bare handler om å vise ansikt og gjøre det litt lavterskel og ned på jorda. Ja. Og de satt langt inne for de å gjøre dette. Jeg synes, men de var veldig glade for det etterpå, og hadde fått veldig positiv respons da. Selv om man har dårlig lyd, liksom. Det var ikke så farlig. Og så oppfordrer jeg meg og innbyggerne til å komme med tilbakemeldinger. Og på den digitale plattformen, så de reklamerer litt for det og får det ut. Det som blir spennende nå jo at vi har levert et prosjekt, og så får vi se hva de som har vært med syns om det. Har vi svart på oppgaven? Har vi gitt dem det de ønsker? Har de fått mer eller har de fått mindre? Klart. Nei. Så det mange ulike kanaler å spre det gode budskap. Og det gjelder jo for dere kommunene med EMO-prosjektet. Hvor skal dere fortelle om prosjektet? Det ulike kanaler. Man kan bruke video gjennom YouTube og Vimeo. Kanskje dere skal lage en podcast, en egen hashtag. Det bruker på Instagram. Magnus snakket om hashtag I går. Det super relevant. Lage en egen nettside for prosjektet, eller en Facebook-side. Det handler I hvert fall om å formidle prosjektet ut I ulike kanaler, der den målgruppa dere sikter på, eller den målgruppen dere sikter på, tilgjengelig for å se det videre. TikTok hadde du glemt, Vidis. Den ja, kanskje, det begynner å bli nye ting. Jeg henger ikke med lenger heller. Og så det jo lokalaviser, få et oppslag der, lokal TV. Øre kommune, de har hatt morgensending på NRK Møre og Romsdal om plansmie, utvikling av sentrum.
Eller man kan bruke ja, radio. Spre ordet. Videre. Grønlikaja med Haveiendom og Rodeo, de har dokumentert gjennom film byvandring med ulike brukere, og da ulike brukere, eldre, historielaget, ungdom, fordi ulike svar, eller ulike behov gir ulike svar. De har også en egen hjemmeside for det området her. Det er jo et stort oppgraderingsområde, et utviklingsområde i Bjørvika, med havnepromenade og park. Så det er jo et prosjekt som har mye midler. Videre. Og samskaping, der Emma snakket litt om også, det er også gjennom samskaping da, og felles samarbeid, skap eierskap til både prosessen og stedet, og at man kan bruke midlertidige tiltak da, for å skape liv på et sted som kanskje er dødt, eller som det ikke skjer noe enda. Skape et engasjement. Videre. Og Oslo kommune gjør det spesielt med områdeløftet Grønland og Tøyen. De har egen Facebook-side på det her, der de formidler hva det er som skjer. De har involvert folk i nærmiljøet, ambassadører, folk, vanlige folk med stort nettverk for å infiltrere da, i samfunnet for å prøve å forstå hva er behovene her. Og så imens de venter på Supergrønland og ny park, tilbake, så har de gjort midlertidige tiltak i Olafia. Midlertidig oppgradering for at det blir noen år til at denne parken kommer. Så de har gjennom sommerjobb med ungdom og frivillige skapt et sted, en transformasjon. Og de dokumenterer også det her gjennom video, gjennom Vimeo. Og så er det et annet eksempel. Her er det Eriksen Skars arkitekter som har gjort planleggingsverksted med ungdom. De ønsker å, eller det Ski sentrum, Ski kommune ønsker, var å se hva er det som får folk til å trekke til Nedre Torg i sentrummen. Og da med å slippe ut sånne prøveballonger. Og midlertidig aktivitet i byrom, det kan brukes strategisk for å finne ut hva det skal satses på i fremtiden, men også være med på å endre vanene våre. Her er et prosjekt i Kristiansand, La Rampa har de kalt det, og det var et sted som var under bygging, og her var målet å engasjere ulike aktører, og utprøve forskjellige tiltak. Og de har jo sett at det her har økt aktivisering av gata, og bidratt til en tydelig og effektiv endring av gata som byrom. Og de har hatt et samarbeidsprosjekt med blant annet kunstforeninger og ulike aktører som finnes i området i dag. Og de har, Kristiansand kommune, de har opplevd erfaring av at det prosjektet her har vist at det er viktig at kommunene både er en tilrettelegger for at noe skal skje, og så at medvirkning og formidling er viktig for å få til endring. De tester ut nye prosesser, rett og slett. Co-creators, det er et firma som tar med innbyggerne i større grad det i utvikling av egne nærområder. De har en sånn miljøprofil også. Så de tester ut forskjellige de her boksene med forskjellig innhold der i områder som er under transformasjon og utvikling. De har også egen hashtag. Eller QR-kode. Ja, videre. De
Der bare litt sånn små utdrag. Leva Urban Design, de er veldig gode på det med medvirkning og samskaping og engasjere folk. De har stander, blant annet. Stand på tomta der de inviterer folk inn. Og de er gode på formidling. De formidler det i sosiale medier. Out of the Office, det er et danskbasert firma. Det er to stykker jeg har studert med faktisk, og de jobber kun med gjenbruk og samskaping med folk i real praksis. Det er et bilde fra der de har et samskapingsprosjekt med en skoleklasse, sjette klasse, der de skulle lage en kjempebenk. Og det er et prosjekt som er støttet av Statens kunstfond i Danmark. Så jeg bare skrev aktivitetsdag på tomta. Kan det være aktuelt for EMO-prosjektet? At man tester ut, tar med seg noen aktivitetsartikler inn på tomta, inviterer folk inn til å teste ut ulike måter å bruke sted på. Man på en måte kickstarter en transformasjon. Og man kan jo også selge visjoner gjennom enkle bilder. Hva skjer hvis vi fjerner bilene? Det er litt rønn med det å få folk til å se for seg hva et område kan bli, for det er litt vanskelig å se for seg for folk flest av det. Det dukket vaffel opp igjen, så jeg. Var det vaffel der, ja? Der, ja. Og så må jeg bare si noe med det med, ja, med medvirkning, og så tenker man i forhold til, man har ulike, kanskje en målgruppe. Si man har en målgruppe ungdom, men innenfor ungdom så er det også to kjønn. Det er gutter og jenter, og gutter og jenter vil og har behov for kanskje litt ulike ting. Og det er gjort undersøkelser på det her, at i aldersgruppa 13-19 år så er det 80% gutter mot 20% jenter som bruker planlagte anlegg for spontanidrett. Så jeg oppfordrer i hvert fall til at dere kanskje kan skille gutter og jenter litt bevisst i en medvirkningsprosess videre. Og det er flere samskapingsprosjekt og medvirkningsprosjekter som er gjort i Sverige og Danmark og Norge for så vidt også, der man har hatt spesielt fokus på jenter, der det skulle ha blitt lagd nye byromselementer og parker, og at det er litt annet fokus jentene har og annet behov enn gutter. Ja, de har også bare lagt med noen anbefalinger på hvordan man kan skape dialog og inngravelse med jenta. Ja. Det var litt kjapt nå, tror jeg. Og så hvis man skal se på Rakkegata skole, Astronomia-prosjekt, der kan man se medvirkninger i ettertid i det bygde miljøet. Og her var det et ekstra fokus på jenta. Og dra inn dem i medvirkninga litt ekstra. Og der kan man se at elementer som klatrevegger, klatrestativ, balanse- og snurrelementer, det er basert på jentene sine ønsker og behov. Og at det skateanlegget her, det har mindre bratte terskler, det er lavere skateboard, og det er litt mer lavterskel for rulling, og det har fått flere jenter til å rekruttert flere jenter til skating, og de har også hatt skateskole om sommeren for å rekruttere jenter. Så det er på en måte, man kan jo drive på med medvirkning etter at anlegget er bygd for å tiltrekke og invitere folk til bruk, hvis man ikke oppnår det ønsket eller det resultatet man vil da. Av og til trenger folk litt hjelp til å komme seg å bruke anlegg, og det kan man bruke med hjelp av arrangement og happenings. Det tror jeg var alt det, Karoline.
Ja, også en park i Danmark, nei, i Sverige, Malmö, som basert på medvirkning med jenter.